er båret for meter, og malmer er au, fra morgen til often, men prisen er snau. Du ører det 70 for meteren får, men selv ut din daglønn, om du det forstår. Gulle Kristiansen var en av de mange som søkte lykken som skjerper på Helgeland rundt forrige århundreskiftet. I 1917 fikk han registrert et funn i Kongsfjellet ved Bleikvatnet, i det som den gangen var Korgen kommune. Men det skulle gå 30 år før forekomsten ble undersøkt. Det skjedde i 1947, da det ble startet prøvedrift for å finne ut malmens såkalte flotasjonsegenskaper. Den prøvedriften, det ble jo steinkjørt herifra gruva ned til Forslundbru, eller? Ja, med hest. Og etter hvert på vinteren ble det jo tatt i bruk beltebiler. Og det minnes jo, jeg tror det var 50 eller 51, ikke så sikker på. Da var jeg her borte i land med en kompis. Og jeg la meg å laste på malm på det her sleene som de har etter de beltebilene. Prøvedriften viste at malmen hadde gode egenskaper. Og ved hjelp av diamantboring ble det fastslått at forekomsten var betydelig. Malmeåra ble anslått til å være 400 meter lang, og mengden av råmalm ble beregnet til 2,4 millioner tonn. Det ble konstatert at malmen inneholdt svovelkis, magnetkis, sinkblende, blyglans og kobberkis. Forekomsten ble regnet som drivverdig, og i 1950 blir Bleikvassli gruber stiftet og får driftskonsesjon til år 2002. Og da tog de ut malm her og fraktet dem og opprede i Ågaverket. Råmalmen inneholdt mye gråberg, og det gjorde det lite lønnsomt å frakte den de 7 milene fra Bleikvasslia til Mofjell Grubers oppredningsverk i Åga. Selskapet vedtok derfor å bygge eget oppredningsverk i nærheten av gruva. I mai 1956 startet byggingen. Og i juni 1957 var det stor feiring da gruva kunne ta i bruk sitt eget flotasjonsverk. Og da ble jo det her med bilet ganske mye redusert. For det ble jo i forhold bare en brøkdel av det som ble tatt ut av berget, så ble skjernet ned til Åga. I flotasjonsverket ble malmen først grovknust, før den ble finknust i stav og kulemølla. Deretter starter den kompliserte prosessen med å skille de forskjellige malmtypene fra gråberget. Det var jo en kemisk flotasjon, dette her. Vi bruker kjemikalier som batser med de mineralene som vi skulle ha. Og når det kom opp i maskinene her, så ble det blåst luft opp fra bunnen, som var sunnslien med impellere, maskinene. Når luften kom imot de mineralene som har kjemikalier på seg, så fløt de opp. På overflaten det har vi en skumolje som lager et skum som de ble hengende i, de mineralene vi skal ha. Og så rann de over kanten og ned i rennet her. Etter å ha blitt skilt ut fra gråberget i flotasjonen, ble konsentratet tørka før det havna i siloen. Det vi skilte ut, det var hovedsakelig bly og senk. Sølle og gullet, det tok de ut under smeltingen. Når de smelte bly, renset det. Kobberet prøver vi oss på, vi produserte noen år. Men det siste så var det så lite i rågåset at det gikk ikke. Avgangsmassene, som var skilt fra malmen i flotasjonsverket, ble den første tida sluppet ut i lille Bleikvatnet. Men etter hvert fant man ut at disse massene kunne utnyttes i gruva. Det var jo egentlig så var det jo en veldig snedig oppfinnelse det her med å bruke avgangen til gjenfylling. Fordi at i begynnelsen så var det jo gråberg man måtte kjøre helt ifra Alverdalen. På det meste sysselsatte Bleikvassli gruber 120 personer. Og en stor del av denne arbeidsstokken
bodde slik tradisjonen var på den tida i bedriftens egen gruveby. Det var jo et eget samfunn, man kan vel si at det var en stat i staten, for de skulle liksom klare seg med et og alt. Og det var jo like han ser, det var jo opplagt på det viset at, at bedriften holdt hus åt, åt de ansatte, og ellers alt. Sentralbygget var det største bygget bedriften satte opp, og det inneholdt verksted og kontor i tillegg til bad og garderobe for gruvarbeiderne, som i starten hadde en tøff jobb med mye manuelt arbeid. Det var jo håndholdtmaskiner, og ikke ha så mye dato, men etter hvert så fikk vi jo her BBC-16-maskiner. Og det var jo egentlig en vinning det da. Både folk og utstyr ble fraktet inn og ut av gruva med heis, via ei skråsjakt. Personvogna tok bare 8 personer, så det kunne bli mange turer opp og ned i løpet av et skift. Ja, så det var jo en heis og kombinert for person og malmtransport. Og den fungerte jo sånn at, at den personvogna den var som i motvekt til steinvogna. Sånn at når at steinvogna gikk opp, så gikk personvogna ned. Den første tida tjente Bleikvassli Gruber gode penger, som blant annet ble investert i 3 fraktebåter. De fikk navnene Mofjell, Anfiskå og Bleikvassli, og anløp i en årrekke utskipningskaja i Åga med jevne mellomrom. Den sirlig førte protokollen på anlegget viser at de 3 båtene i 1974 var med på å sette årsrekord med 74 båtanløp. Samme år passerte Bleikvassli Gruber en totalproduksjon på 2 millioner tonn råmalm siden oppstarten i 1950. Malmen hadde gitt bedriften inntekter på 105 millioner kroner etter at det bare var investert 18 millioner kroner i utbygging av gruva. Etter 1974 ble det avdekket flere nye malmårer i tilknytning til det første funnet, men etter hvert minket likevel malmreservene. Men etter intensiv leiteboring ble det funnet ny og rik malm like nord for den første forekomsten. Og mens den siste malmen ble hentet ut av den gamle gruva, ble det planlagt en helt ny gruve der det skulle brukes moderne borerigger og store lastemaskiner. Lastebiler erstattet den gamle heisen og kjørte malmen direkte fra gruva og opp til knuseren ved flotasjonsverket. Det her gammel, tradisjonelle gruvelivet, det forsvann jo mer og mer. Det var som oftest var 2 på samme arbeidsplass, men etter hvert så ble man jo liksom bare alene, enten på en rig eller på en laster. Lønnsomheten ved Bleikvassli Gruber var alltid avhengig av konjunkturene ute i verden. I dårlige tider var bedriften avhengig av tilskudd fra staten for å få hjulene til å gå rundt. Men det er jo ikke tvil om at den senere tida så var det veldig variasjoner på lønnsomhet. Etter en 10-årsperiode med mange dårlige driftsår, ønsket eierselskapet AS Sydvaranger i 1994 å avvikle drifta ved Bleikvassli Gruver. De ansatte fikk tilbud om å overta bedriften sammen med et engangstilskudd på 25 millioner kroner fra staten. Det var jo egentlig, etter min oppfatning, et nok så greit problemstilling. Når det var snakk om å overtas gjør, så gjorde vi det. Da de ansatte overtok gruva, var det registrert nok malm til 5-6 års drift. For å kunne drive virksomheten lenger, ble Bleikvassli Gruver i 1995 med på et stort malmleiteprosjekt. Ja, det er såkalt Hemnes-prosjektet, som er et samarbeidsprosjekt mellom NGU, Norges geologiske undersøkelser, og Bleikvassli Gruver. I tillegg så er dette prosjektet da støttet av landsdelsutvalget, Hemnes kommune og diverse andre. Det er et stort program som har gått over 3 år til nå. Det har en total ramme på ca. 12 millioner kroner. Men Bleikvassli Gruver skulle aldri få nyte godt av leteprosjektet. Den 25. september i 1997 skjer det en setning i fjellet som gjør at gruvegangene fylles med vatten. De
De ansatte får inn store lensepumper, men det viser seg fort at de kjemper en forgjeves kamp mot vannmassene. Ja, det er jo vemodig. Det er jo ikke å komme bort ifra. Man ser jo en masse arbeid som er nedlagt, så det forsvinner under vatten. Malmletingsprosjektet som ble startet i 1995 påviste ikke nye drivverdige funn. Og med 300 kilometer med oversvømte gruveganger er det i hvert fall foreløpig slutt på gruvedrifta i Bleikvasslia. Litt vemodig er det, men gruvedrifta er jo sånn. Det eneste en vet om den er at det tar slutt en dag. Selv om det ikke lenger er gruvedrift i Bleikvasslia, er det fortsatt liv i Bleikvassli Gruver AS. Nå bygger selskapet tunneller for oppdragsgivere over hele landet. Ja, vi har satsa på den kompetansen vi har hatt bygd opp i gruvevirksomheten og den maskinparken, og bruker det som anleggsentreprenør. Gruveselskapet Bleikvassli Gruver er altså i ferd med å bli historie. Derfor vil de ansatte bevare den første gruveinngangen, som er et lite stykke norsk gruvehistorie i Bleikvasslia. Den ligger 430 meter over havet, eller på nivå 430, som det heter på gruvespråket. Ja, så det mener jo absolutt at det her er 430-nivået her. Det burde man ha mulighet for å få litt tilskudd for å sette i stand. Sånn at det kunne være en plass for de kommende generasjonene og kunne se hva det var det her med gruvedrift omkjørende, så bare akkurat adkomsten til jakten vil jo kanskje, kan jeg tenke meg, vil være veldig interessant for de som, for etterslekten. For det er jo historie det her, det er.